Vi skal nå møte tre medlemsbedrifter som alle har blitt påvirket av krigen på ulike måter, og snakke med dem om hvordan de står i denne nye virkeligheten. Og med meg på scenen så får jeg Arne Mjøs, CEO i Terje, Ole Robert Reitan, konsernsjef i Reitan Retail, og Janne Vangen Solheim, medeier og styremedlem i Janusfabrikken Odlo. Ja, og da tenkte jeg egentlig at Arne, du skulle få det første spørsmålet i dag. For du er jo da som sagt sjef i teknologiselskapet Itera, og dere har virksomhet i Ukraina. Hvordan har deres ansatte opplevd denne situasjonen vi står i nå? Ja, altså vi har jo vært i Ukraina i 10 år, så vi har hatt beredskapsplaner på plass i alle årene for ulike scenarioer. Så da krigen brøt ut, så var vi godt forberedt. Så det viktigste vi gjorde først var å ta vare på alle folka våre, og deres familie. Og så har det vært slik at vi har jobbet veldig mye med hjemmekontor, slik at det var ganske lett for oss å flytte på folkene mer og mer vestover, en del flyttet også ut av landet. Men i løpet av noen få dager så klarte vi å være tilbake til normal kapasitetsutnyttelse, for vi jobber i skyen da. Og i dag så er jo våre ukrainske kollegaer, de er fullt operative, innenfor og utenfor landet, jobber i det vi kaller for en digitaliseringsfabrikk i skyen, hvor jeg har satt på en del ekstra sikkerhetstjenester på grunn av cybersecurity, og leverer tjenester til Norge og titals andre land. Ja, men du valgte, på tross av at dere jobber i sky, så valgte du rett og slett å reise fysisk ned til Ukraina. Hvorfor gjorde du det? Det er ganske enkelt. Jeg måtte ned og føle. Fordi at når vi ser de grusomme bildene og har det som bakteppe, så tar jeg andre beslutninger enn at jeg ser hva som skjer på bakken. Mm. Så når jeg reiste til Ukraina... Og når reiste du? Jeg reiste da en uke før påske. Det var cirka en uke etter at russerne da hadde begynt å bevege seg ut nord for Kyiv. Og da jeg kom ned, så var jeg veldig glad for at livet gikk mer eller mindre så normalt. Så når vi hører at folk sitter i et bomberom og jobber, så klarer vi ikke å forstå hva det er. Vi tror, hvordan klarer du å jobbe i et bomberom hvor du har de truslene? Men for dem så var det slik at de hadde innredet et rom i kjelleren, hvor det var internett og wifi. Og det var nesten som å oppleve at det var en brannalarm i Norge. Mm. Så du har varsling på appen hele tiden. Se, nå er det en flyalarm som kommer, så går du ned, tar med deg PC-en, sitter og fortsetter å jobbe. Så de har hjemmekontor? Ja. I bomberom. Ja. Ja. Det setter jo ting veldig i perspektiv. Og Janne Vangen Solheim, du har jo inntil nylig vært konsernsjef i Janus, men du har jo også da slått det sammen med Odlo, har jeg kjent. Gratulerer. Ja. Ja. Og er partner i det systemet. På hvilken måte har krigen rammet dere? For dere har jo gode kollegaer i Russland. Ja, vi har veldig gode kollegaer. Og det satt veldig langt inne å våge å snakke om det. For dette er jo veldig krevende for oss alle. Og vi føler jo veldig med våre, og det er veldig mange fortvilte mennesker, også i Russland. Så for oss så handlet det jo først og fremst om å ta vare på våre ansatte, ha tett dialog med de, og dernest å sikre at de har inntekt og sette igjen penger, sånn at de har til å forsørge seg og sin familie. Og så er det jo kundeforholdet våre der, og ha tett dialog med kundene våre. Og så har jo vi et underleverandørsystem til oss i Bergen, og veldig mange av de landene er tidligere Sovjetunionsstater, og har jo sine følelser, sterke følelser. Så vi balanserer veldig her, men det å ta vare på folk er jo prioritet nummer én. Ja, for Ole Robert Reitan, du er jo selvfølgelig konsernsjef i Reitan Retail, og deres virksomhet har blitt rammet av dette på en litt annen måte. For det første så har jo dere stått i en krisestasjon over lengre tid med pandemien. Mm. Men så har dere også virksomhet i Baltikum, og mange ansatte der. Mm. Ja, nei, vi føler jo nå på en måte at kriseberedskap er den nye normalen på alle mulige måter. Da. Det er nok, og redselen er stor. Vi har jo mange utfordringer selvfølgelig med råvaretilgang og forsyningslinjer som ikke fungerer og sånn, men aller først og fremst så er det jo her veldig traumatisk for dem som er så nære som det man er i Baltikum da. Det er nære fysisk, men først og fremst de aller fleste voksne mennesker har et veldig klart minne av hvordan det er å leve i et totalitært sovjetregime. Så de
ikke for noe I hele verden vil tilbake til. Og hele, I hele den tiden vi trodde at vi var fri for den kalde krigen også, så hadde vi nordmenn nesten litt sånn, vi kunne dra til Riga med en slags naiv tro om at vi kunne spøke med Russland. Mm. Det kan vi ikke gjøre I Riga. Og nå forstår vi hvorfor, for den så tett på dem da, og kjennes så ekte. Og så jo hele krigen gjør jo at I hvert fall som matprodusent og matdistributør så blir man veldig ydmyk for det samfunnsoppdraget som man har da. Og det har vi jo kjent på gjennom hele pandemien selvfølgelig også, at det å sørge for forsyning av mat og ikke minst også drivstoff helt essensielt i en krigssituasjon eller og en annen krisesituasjon. Og vi hadde jo I pandemien når alt stengt ned, så fikk jo vi faktisk en slags ydmyk boost og selvtillit fordi vi oppdaget at vi var viktig. Mm. Og vi hadde en sånn søt historie om hun her som jobber da på Rema 1000 I Mo I Rana som reiser bort eller som får beskjed om at nå landet stengt ned, barnehagen stengt for alle barn utenom dem som foreldre som har samfunnskritiske roller. Og hun står opp på morgenen for hun skal på jobb, tar med seg barnet, går I barnehagen, kommer I barnehagen for beskjed om at nei, dessverre, barnehagen stengt for alle andre barn enn dem som foreldre som har samfunnskritisk jobb. Og du jobber jo på Rema 1000. Mm. Hvorpå hun med selvtillit sier, ja, det gjør jeg. Mm. Og så måtte da de to, hun I barnehagen og hun Turid fra kassa på Rema 1000 I Rana, inn på internettet og sjekke og definere da jobben I kassa på Rema 1000 som samfunnskritisk. Og det gir en slags det gir en ydmykhet, en stolthet og et samhold. Da. Jeg tror de av oss som ikke har samfunnskritiske jobber har blitt veldig pinlig klar over hvem som har det ja. Etter denne krisen. Men Janne, vi snakker jo om at dere har virksomhet I Russland, og det et stort spørsmål nå. Skal man hente hjem deler av produksjonen, eller skal man la den være I Ukraina og Russland? Hvordan tenker dere om det nå? Ja, vi har jo vår produksjon I Bergen, og så selger vi varer ja. Til Russland. Men vi har jo selvfølgelig et leverandørnett i deler av Østeuropa, men alt foregår I Bergen. Men det med å få mer lokal produksjon, det jo sterkt økende fordi man har kontroll på kjedene, verdikjedene, man har kontroll på leveransene. Sånn at jeg tenker nok at det vil være veldig sterkt økende de neste årene, og da bygger vi enda mer kompetanse I Norge. Men vi får jo gjennom denne krisen I Ukraina, så det veldig mange nye store aktører som spør om vi kan ta produksjonen I Bergen. Og vi kan hjelpe noen med produksjoner I Bergen som ikke lenger kan være I Ukraina. Mm. Men vi har jo en plikt å føre det tilbake igjen til Ukraina, sånn at det landet får arbeidsplasser tilbake igjen når de moden for det. Men det ikke tvil om at vi har store forespørsler og investerer sterkt I Bergen I dag for å kunne hjelpe. Mm. Arne, hvordan ser dette ut for teknologibransjen? Jeg føler at du sier at dere veldig mobile på bakken I Ukraina nå, men hva tenker du på fremtiden? Jeg tror det aller viktigste å ikke la frykten ta overhånd. Mm. Jeg reiste fra Lviv til Kiev med bil, og så egentlig hele landet. Og jeg så glad når jeg ser landet på en måte operere som normalt, for det betyr så veldig mye å holde økonomien I gang. Mm. Og derfor tenker jeg nå at I forhold til de store bildene med energi og klima som jeg har snakket om, så sitter vi som teknologibransje også på et veldig stort ansvar, for vi må digitalisere mye mer og mye raskere. Og I Norge så trenger vi 40 000 nye IT-spesialister I 2030. Og det blir ikke noe mindre behov for det når vi skal gjøre det enda raskere. Og da tenker jeg, hvis jeg ser til Ukraina, så utdanner de 40 000 på et år det vi skal bruke 10 år på. Så jeg tenker litt sånn at, jo, ok, her en mulighet. Vi vet at alle kan jobbe I skyen, og tilgang til denne kompetansen. Vi driver ikke med noe hjerneflukt. Vi tilfører med en betydelig eksportinntekt som eller på en måte øker økonomien eller styrker økonomien deres. Og da tenker jeg litt sånn at ok, vi skal digitalisere raskere. Vi, Norge, kan ta en posisjon innenfor industriell programvare og tjenester. Så jeg tenker at vi har nå et valg vi, til å faktisk bli selvforsynt med IT-spesialister, noe som sett som et problem I alle bransjer. Og da tenker jeg litt på din bransje også, altså mat,
Nå trodde jeg først du tenkte på min by. Ja. Det ganske bra også for IT. Ja. Men det klart at alle bransjer vil jo oppleve det samme. Ja. Og det den frykten vi står inne i nå, som vi må snu til innovasjon. Nå gjør du nesten min jobb for meg, men Ole Robert. Vi skal jo snakke om grønne løsninger. Hva tenker du for fremtiden? Jeg tenker at vi nå har forstått at det viktig å produsere det man kan så nære der det skal konsumeres som mulig. Mm. Og at det har vi fått en slags oppvåkning på nå, som jeg tror kommer til å føre til noen varige endringer. Da. Jeg er jo globalist og synes at vi skal bytte varer og tjenester på kryss av hele kloden og fordele velstand og velferd så godt vi kan. Men jeg tror at hvertfall i det vi har opplevd de siste to årene, gjør oss veldig klar over at all produksjon er bra, og i hvert fall innenfor min bransje, all matproduksjon er bra. Og vi må sørge for å produsere det vi kan og importere det vi må i Norge, fordi det som er Jeg må hjelpe til det grønne skiftet. Det det som sørger for at vi har verdiskapning i landet vårt. Og så er det jo også sånn at vi driver med veldig belastende import på en god del ting, som vi rett og slett nå får en mulighet til å få en litt sånn kickstart på. Blant annet for eksempel på flytende proteiner. Da. Altså, nå er det oljemangel på grunn av at Ukraina produserer store deler av solsikkeoljen i verden. Det fører til økt import av soja, det fører til økt import av regnskog-uvennlig palmolje. Samtidig så vet vi at i sjøen, bare her i Oslofjorden, så er det fantastiske muligheter til å dyrke proteiner, som vi kan bare plukke ut av fra stranda nede her i havna, og lage flytende proteiner til dyrefôr, til alle mulige typer ingredienser i nesten alt vi spiser. Så vi blir dytt da fremover, nå på innovasjon, fordi vi må, og det kommer til å varige endringer. Takk for det. Da skal du få siste spørsmål i denne samtalen, Janne. For dere har jo samarbeidspartner i Russland. Hvordan ser du på den fremtiden, og hvordan dere skal samarbeide med de? Nei, altså, vi er jo pliktige til å se positivt på fremtiden, og det er bare det som løser tingene. Men først og fremst tenker jeg at det må være fred, og det må være frihet. Kanskje det vi alle er helt avhengige av i alt vi gjør, uansett hva vi driver med her, så er det tillit. Tillit til hverandre, og det løser jo veldig mye. Og så må vi flagge optimismens tegn, det tror jeg. Flagge optimismen. Tusen takk.